Ja, nå venter vi. Nå det sånn typ norsk veiarbeid. Rødt lys og så norske veier. Nå vi på vei til Andorra. Kjørte nå en liten halv kilometer. Det så fint. Pyreneene ser jeg bare reiser seg over meg. Fantastisk. Eneste mangler litt regn, så vi kvitt insekten og holdt på. Ellers musikken spiller på radioen her. Det altså... Vi lever en helt annen tid. Det Michael Jackson, jeg vet ikke hva. Nå er det alt så skjedd. Mens jeg var inne på hotellet og kuta litt, så hadde det faktisk vært regnskyld. Snakk om uflaks av bilen i garasjen. Jeg trengte virkelig å få spilt ruten her. Ja. Så nå skal jeg nedover Andorra svar på Karl Johan. Alt jo tekstfri her. Alle butikkene og... Det ser ut som en jeg kom over grensen fra Spania. Det var omtrent som Norge svar på Svinesund. For i det jeg kom over grensen, så var det bare teppebumpen med bensinstasjoner. Vi går nedover den gaten her. Jeg tror det er glad jeg ikke er kvinnfolk. Jeg har ikke kommet 10 meter ned i gaten engang. Halvdøs ved gaten her, og det var helt vildt. Det er liksom det butikker over helsike alt, og en inni helse hvor mye folk. Det har en forklaring. Det er vist helgedag i dag. Det er jo det der helgen de finner, har fått unnskyldning for å ha flere for. Så, mye at offentlig var det jo stengt i dag, så nå er det bare baser rundt her. Altså, det kunne vært noe for norske regjeringen, noen shopping her i dag. Ja, men forresten, vi har jo åpen søndag, der var jul. Glemte jeg det ikke. Jeg har fått et regnskyld her i Andorra. Jeg ser det at vi går bare under en baldakin. Så jeg får si som Dagfinn Lyngve sa i revyen. Jeg driver ikke mye i berget. Hvis jeg først starter, så holder jeg på en stund. Så jeg får tro at det er natives. Jeg vet hvordan det fungerer, så jeg står her litt en gang. Det er ikke helt som jeg hadde tenkt. Det er fortsatt ikke regner opp. Men altså, det varmer de regner oppe som kommer ned her enn det vatten jeg hadde i dusjen i dag tidlig. Så det er ikke å klage over. Så jeg har vært og shoppet litt. Jeg har vært på en butikk som mest kan samle. Det her var liksom Nordby senter. Eller egentlig var det en gigantisk europris. For at de hadde brennet inn.
var fullt I spanjoler. Så jeg kjøpte altså... Jeg kjøpte 6 bokser med øl, 2 bokser med cola, 1 vinflaske. Jeg tror jeg var oppe i 120 kroner, altså. Så det var drøye priser. Jeg så ikke så mye på det, for jeg så høy med spanjoler. Jeg gikk inn I en butikker på shoppen, og tenkte jeg, da må jeg stemme for meg også. De hadde altså Bombay gin der inne, I 1,75 liters flaske. Det 280 kroner. For meg høres det kjøpte ikke jeg, for jeg har ikke bruk for så mye gin. Men for meg høres det billig ut. Men så vet jeg, nå må jeg kjøpe meg en Tommy Hilfiger t-skjorte. Det noe tomt for t-skjorter. Det var noe mer normalt. Dette høyen kan koste 250 kroner. Dette høyen 300. Det ikke så nøye. Jeg skulle ha meg. Kommer på et hotell der. Nå skal Jeg har sålt 1500 kroner. Jeg tror ikke sammenlignet med det plassen andre vet. Det her hotellet jo stil. 1500 kroner. Jeg får holde meg jo ikke over det. Vi har hotellet synes jeg på 20 over natt. Altså. Mm-hmm.